har jo kunnskap om publikum. Vi vet jo at de føler seg dum i møte med samtidskunsten. Så hvordan kan vi tilgjengeliggjøre det? Litt sånn kjafsatt. Kan vi gjøre en litt penere kjafsatt? Jeg kan pynte kjafsen. Ja. Jeg er nå, driver du på gård på kunsten? Er det lov å gjøre det? Det er lov å legge seg ned. Ja. Ikke sant? Pilates-trening. Oi, veldig bra. Jeg kaller det kunst. Med den titelen så ønsker vi å henvende oss til publikum, rett og slett. Jeg kaller det kunst betyr at vi ikke bryr oss så mye om det er kunst eller ikke. Vi bare kaller det kunst, og så kan vi se på det. Så det er ikke et spørsmåltegn om det er kunst eller ikke. Det er bare kom hit og se. Og så kan du se om du liker det, om du er engasjert eller ikke, om du vil vite mer. Det er på en måte det som på en måte er et av hovedspørsmålene her også. Denne leiligheten var jo noen veldig rike folk som fikk en arkitekt til å tegne en sånn fantastisk leilighet, fordi de hadde kunstverk som... Så det kommer en trapp her, og at de fikk en arkitekt til å tegne en trapp rundt trappa. Og så var det deres døde mor, hadde de en kiste, og så fikk de en kunstner til å lage en kiste, som var deres døde mor. Og så har det er liksom et slags mausoleum under kjøkkenet her. Dette er bare historie jeg har laget, for å liksom lage sammenheng alt sammen. Stage Institutions er jo en serie arbeider, og dette er fireren. Og det betyr jo institusjonelle iscenesettelser. Så jeg jobber på en måte med at det stedet som viser meg, institusjonen i dette tilfellet, Nasjonalmuseet, hvordan kan jeg iscenesette Nasjonalmuseet? Hvilken institusjon er dette? Er dette en institusjon som reelt undersøker hva kunst er i dag og kan være i dag? Eller er det en institusjon som er kjempegod på å ta vare på verk sånn at de ikke forringes for evigheten? Du jobber med institusjonskritikk, men så skal du skikkelig breie deg i åpningsutstillingen på Nasjonalmuseet. Er ikke det en motsetning? En hver stor institusjon inviterer sin egen institusjonskritikk, og det er bare... Altså for det første så er det der det mest stilte spørsmålet. Du kan jo snu det rundt og si, er det hvor fungerende er institusjonskritikken da, som alltid kommer bare fra utsiden og sier, å, teit åpningstittel, og altså, ja, jeg vet det. Det er bare jævlig mye mer lettvektere enn jeg trodde. Det var bare et annet prosjekt, liksom, som jeg tar ja til. Sorry. Faen! Altså, ikke engang. Hadde møte med Goro Trondsmo, så, og hun fortalte om sin kunstneriske praksis, så var det mye å hente for oss. Og Goro jobber jo med skulptur, installasjon, teater. Det er komplekst, og det er heller ikke museet helt vant til å forholde seg til. Vi monterer jo kunstverk inne i kunstverket til Goro. En utfordring. Så det er lag på lag med meninger, og det er også noe som gjør det litt komplekst. Vi tråkker over noen grenser der. Det er ikke et vanlig utstillingsrom. Det er en iscenesettelse, det er arkitektur, det er på en måte å putte ting inn i en litt annen kontekst. Men vi synes at det funker bra, for her møter du ting som du også kunne gjort hjemme. Det vipper litt mellom å være museum og hjemme og et sted som du kanskje aldri har vært på før. Det er et helt nytt sted. Hva kommer til å skje oppe i stua når vi åpner? Hva slags spill er det der oppe? Og hva kommer publikum til å få møte? Så det er det som gjør at det er givende å jobbe med Goro på et sånt stort prosjekt. Det er det at jeg ser de store linjene, at dette prosjektet er jo noe vi aldri har gjort før. Det er noe du aldri har opplevd før. Så derfor må vi ta alle de små utfordringene. Okay, nå har jeg vært her hver dag i 8
måneder, jeg har fortsatt ikke noen nøkkelkort. Jeg må bli fulgt rundt av hver eneste jævla sekuritetsvakt. Hver eneste dag må jeg følges rundt i huset som en jævla hund, liksom. Som er sånn der, du, hvor er båndene til gode nå, liksom? Og skal jeg prøve å vie på denne institusjonen? Nå skulle vi ta et opptak opp i lysholden, så får dere meg til å sitte her foran den jævla veggen. Og så, jeg kommer ikke ut engang. Jeg bare kødda. Trodde jeg var sint på ekte. Neida, jeg jobber jo med iscenesettelse. Er du klar for å trille den bort? Åh, så fantastisk dere har rengjort det. Det skinner som gull. Nå forstår jeg hvorfor det heter det hvite gullet. Den der var jo litt kul å pakke, egentlig. Den ser litt sånn komisk ut, egentlig. Hang vi den? Nei. Hvordan tenkte du det rommet å pakke den? Nei da, det var bygd opp under brystet. Ja. Fikk litt ekstra støtte da. Var det det at hun... Altså, var hun løs? Punkt, nei. Ikke sånn! Å se hvordan alle de tingene som vi har hatt i pappesker, pakka ned i pall, og nå blir det faktisk stilt ut. Det ser helt fantastisk ut. Altså, det blir så, man blir så glad. Mm. Det er kjempegøy. Mm. Oh, husker du når vi lette etter det? Ja. Hvor mange deler er det? Er det ikke sånn 100 deler eller noe? Det er kjempemange deler. Og vi trodde det var et vanlig servis. Servis da, så er det en bitteliten dukkeservis. Det var jo så mye vi måtte lete etter. Og så var det egentlig bare en liten øske. Det var så fint. Å, så deilig. Nå er det satt på plass. Mens for oss så skulle vi jo liksom bare pakke det ned og gjemme det bort litt. Mens nå kommer det frem i liksom sånn veldig flott i lyset igjen. Så det er jo... Det synes jeg kanskje er det beste med å liksom gå fra Kunstindustrimuseet til hit da. Og se at det liksom... Ting blir vist. Men det blir jo, altså hvis det virker sånn som jeg vil at det skal virke, at folk liksom ikke er likegyldige der inne, at de begynner å liksom elske å være der på samme måte som jeg gjør det, at de nesten eier sin egen opplevelse. Du på en måte får oversikt overalt. Det blir nok ganske rørende. Ja, dette var den romantiske biten. Ja, men da må jeg på vegne av seksjon omvisning ønske EMG3 velkommen til opplæring av oss her i samlingspresentasjonen. De som har jobbet på Nasjonalgalleri kjenner jo kanskje det verket her som har hengt der i perioder. Jeg synes det var veldig spesielt da vi begynte å montere kunsten. Å se montrene tomme og liksom fraværets tilstedeværelse i de tomme montrene. Som også hadde en magi, liksom det bare sto der og ventet på gjenstandene, ikke sant? Og så plutselig så var det der. Plutselig så var en messehagel eller en tekstil på plass, og så bare... Den magien der da, å få vært med på den reisen, for å bruke det ordet. Det er noe som jeg nesten daglig, når jeg har gått ned i samlingene, har liksom kjent veldig på. Så jeg kan huske en dag, det var rett etter vi begynte å ta inn de første verkene, så kom jeg gående, det vi kaller back of house,
Hovers magasin og den type ting. Ja, men jeg kom bare gående på gangen, og så plutselig så kom en god gjeng med folk herfra kjørende med Christian Krogs Albertine. Og det er det her gigantiske maleri. Ikke sant? Og så bare se det værk rulle inn. Altså det var helt, altså man simpelthen satte meg ned. Altså bare den følelsen. Men det er jo også, altså en ting er historien, som er så utrolig viktig og barnebrydende. Men det er jo også noget med selve værket, altså det er jo også, altså størrelsen på det, det er jo en til en. Altså du står jo ret over for hende, men så er hun fortsat sådan lidt højere, ikke sant? Så hun ser jo lidt ned på en, ikke? Jeg ikke forstår, altså i betydningen, man ser ned på, men ligesom, eller jeg ser op til hende på en eller anden måde. Hvis man ser det i ansigtsudtrykket, det er jo det, der er så utroligt ved Krog, ikke sant? Det er jo, at han klarer at have alle de her detaljer, men så får han samtidig den her storhed og intimitet på samme tidspunkt der. Så det er jo på en eller anden måde sådan et værk, som drar dig ind. Især man føler, at man står i rummet, og så samtidig så ser man på det. Og så er man en del af historien, men så står man samtidig i en anden tid og ser det utenfra. Nu blev jeg lidt rørt der. Jeg kanskje glæder mig lidt til åbningen. Jeg tror, det er lidt stort for os alle. Alt dette. Er du klar, Marie? Ja. Bra. Kom og lytt til lyset når det gryr av dag. Solen løfter sin trompet mot munnen. Lytt til hvite sommerfuglers vingeslag. Denne dag kan bli vår beste dag. Stien som vi gikk i går er like ny. Hemmelig som ved vårt første morgengry. Mangt skal vi møte, og mangt skal vi mestre. Dagen i dag, den kan bli vår beste dag. Kan vi få en ekstra vakt til Munch-salen? Med en gang? Takk! Så er vi klar. Jeg prøver å fremstå litt mystisk også, liksom. Ja, ikke sant? Litt sånn der, det skal bli så gøy. Det er litt mye sånn, fram og tilbake med kunst og... Det er som å være til tannlegen, dette her.